Assalamu alaikum. Fred være med dere. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ayyub iz nada rabbahu anni massani ad-dur. مسني الدر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وَآتَيْنَاهُ أَهْلَهُ وَمِثْلَهُمْ مَعَهُمْ رَحْمَةً مِنْ عِنْدِنَا وَذِكْرَى لِلْعَابِدِينَ وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن تقدر عليه فنادى في الظلمات ألا إله إلا سبحانك إني كنت من الظالمين. Det som jag har recitert fra Suratul Anbiya, vers 84-89. Nå følger oversettelsen på norsk. Og i hukum Ayub, da han ropte til sin Herre, jeg er blitt rammet av lidelse, og du er den barmhjertigste av alle som viser barmhjertighet. Så bønnhørte vi ham og fjernet den lidelse som hadde rammet ham, og vi ga ham hans familie og deres like med dem som er barmhjertighet fra oss, og en formaning for den som tilber Allah. Og i hukum Ismail og Idris og Zulkifl, alle hørte de til de utholdende, og vi lot dem inngå i vår barmhjertighet.
De hørte visselig til de rettferdige. Og i hukum Zunnun Jonas, da han dro seg bort i vrede og tenkte at vi ikke ville plage ham, da ropte han i all slags sorg, «Det er ingen Gud unntatt deg, hellig er du og fri for enhver mangel. Jeg hører visselig til dem som har feilet.» Allahumma sallallahu alaihi wasallam.